Das sind wir. Ja? Tisch noch was? Hauptrand Ostbelanz. Ich kann alles besser machen. Ich kann nicht. Was ist Joch? Die Stock, dann Circle of Life, von Liking. Musikken er skrevet av John og tilrettelagt og arrangert av Ray Gilje. Og alle dyrene samler seg for å hylle den nye kongen. Ifra Afrikas savanner så fyker vi inn i den arabiske verden med to låter fra filmen Aladdin. Arabian Nights og Prins Ali. Musikken er skrevet av Alan Menken og arrangert av Jakob Wilhelm Larsen. Aladdin han gjør hva som helst for å charmere den vakre prinsesse Jasmin. De tar oss med videre over til USA og møter en annen prinsesse, indianerjenta Pocahontas. Denne filmen går sangen Colors of the Wind, skrevet av Alan Menken. Nick Walkley har arrangert låten etter en framføring med Aruto Sandoval, og vi får høre Yngve Milje på trompet. Til slutt så er vi tilbake i Afrika og filmen Pasa. Phil Collins har skrevet musikken, og vi vil spille Crashing the Camp. De sier ikke mer, sier de. Neste korps på scenen må muligens runde litt. Vi tar vel imot Tusen Pass under ledelse av Paul Hughes. Pass ord.
takk. Takk for neste forholdsstiller. Nå er det noen rullinger, da. Jeg føler meg glad du ikke satt stativet ditt der nå. Kanskje har jeg ikke fått det på to.